Jeg heter Diva Biabani. Jeg er norsk afghaner. Jeg bodde 12 år i Norge. Kom til Norge i 1999 som flyktning. Og så har vært gjennom denne utdanningsserien. Folkehøyskole, videregående skole, sykepleieskole og endelig jordmorutdanning. Hvorfor jeg har bestemt meg at jeg skal ha jordmorutdanning, det skal dere få høre. Altså, jeg skal snakke litt om jordmorutdanning i Afghanistan. Jeg skal fortelle litt om min egen opplevelse fra min ståsted som jordmorstudent. Jeg har vært i 2010 i Afghanistan for å se muligheter for studenter for å komme ned. Også jeg skal si mødre dødelighetsårsaker eller hva det gjelder at jeg blir så interessert at jeg skal ta jordmorutdanning og dra tilbake til Afghanistan siden jeg kom tilbake til Norge. Og derfor jeg tenkte at jeg skal si litt om jeg ble kjent med hjemlandet mitt på nytt i 2003 i 2002 gjennom Nansens Fredssenter, da de samlet hele afghanere fra hele Norge, alle afghanere fra nord til øst og sør og hele Norge. Og da vi var unge afghanere, og det var min bror som skulle komme til Nansens Fredssenter på sånn sommerskole. Og broren var ikke hjemme, og da tenkte jeg, ok, kanskje jeg kan prøve. Og det var min første reise uten bror, uten mamma, uten familie til et sted for å være der, for å lære mer om hjemlandet. Og ble kjent med unge afghanere, andre afghanere som har kommet som flyktning, som asyl, eller som flyktning til Norge. I 2003 reiste vi til Afghanistan for første gang i mitt liv, fordi jeg var veldig små da jeg flyttet fra Afghanistan. Det var en veldig, veldig sterk opplevelse, utrolig sterk å se landet som var et eventyr. Mamma fortalte alt om Afghanistan, men det var alt var eventyr, det var ingenting var ekte. Jeg så ikke det virkeligheten. Da kom jeg sammen med mamma, jeg tror du fortalte meg en eventyr, det var ikke virkelighet, det er ikke Afghanistan. 2006, jeg reiste som sykepleierstudent og har hatt min praksis på sykehuset. Og der jeg så kvinnes og barns situasjon i Afghanistan, og det var hjerteskjærende. Krigen har rammet kvinner og barn utrolig. Det er utrolig sterkt å se kvinner og barn helsemessig i Afghanistan. Så derfor jeg tenkte at vi kan ta en reise til 70-tallet i Afghanistan. Og der dere ser en bilde som jeg har lånt fra jordmorutdanning og sykepleierutdanning i Afghanistan. På 70-tallet de har sett på den problemen at hvor viktig det er, og da de har startet på jordmorutdanning og sykepleierskole. Jordmødre ble utdannet, og de så at det er en største problem i Afghanistan, at vi trenger jordmødre, vi trenger kvinnelig helsepersonell. Men på 70-tallet og da de gjort at jordmødre kan reise til landsbygda og besøke folk og være med kvinner og få lov å informere kvinner om sin egen kropp, helse og ernæring, at på denne måten de skal motivere kvinner, at folk skal sende sine barn, sine datter til å ta jordmorutdanning. Og det var en prosess, og det er en bilde fra en landsbygde, jeg vet ikke, men det er en lånt bilde fra. Og så det var slik lab vi hadde på kvinnelig sykehus, og det er Malalai Zeghuntun som er kvinnelig sykehus i Kabul. De hadde en slik lab, jeg ble veldig overrasket. Da jeg var der og så ingenting, og så å se denne bildet, det er ikke virkelighet nesten. Det er sånn, det er alt på bildet. Du ser ikke det igjen på sykehus, spesielt kvinnelig sykehus. Etter rundt 79-tallet, 79, da begynte krigen i Afghanistan. Og da de har ødelagt alt fra struktur. Og det er ikke bare ødelagt andre sektorer, men helsevesen ble veldig, veldig rammet. Helsevesen i Afghanistan ble rammet fordi det alle de gode utdannede, de som har hatt medisinske utdanning, de har reist fra hjemlandet og forlått landet. Og da det ble mer rammet etter borgerkrig i Afghanistan, etter Taliban har kommet til Afghanistan, på denne måten det ble ødelagt og ødelagt og ødelagt, og det ble ingenting igjen. Nesten sånn at
helsevesen, kvinner I helse. Alt nytt I Afghanistan. Det var kjempeflott å høre de foredragene at I Afghanistan det nytt og kvinner kjører bil og det nytt og det nytt. Det sant at det nytt etter 30 års krig, men før det var ikke nytt. Det var en, de har startet en selvfølge på 70-tallet. Kvinner, skal vi se, ja. Mødredødelighet I Afghanistan veldig høy. Det sikkert, det mange, mange som snakker om det, og det de veldig opptatt. Nå jeg håper verden blir virkelig opptatt av kvinnes helse I Afghanistan, mødredødelighet I Afghanistan. Det nesten en av sjette kvinner dør I av komplikasjoner av fødsel, svangerskap, komplikasjoner og I barselseng. Årsaker til mødredødelighet først og fremst fattigdom og krig. Andre dårlige veier. Kvinnefolk har ikke tilgang til helsepersonell. Mangler dyktig helsepersonell. Vi har veldig få, eller veldig lite jordmødre, veldig lite kvinnelige lege. Afghanistan en manndominerende samfunn. Vi har en religiøs samfunn. Og der det vanskelig for kvinner, de får ikke lov å gå til en mannlig lege. Det ikke bare sånn at det har kommet med Taliban, men det har vært sånn tidligere, og det fortsatt sånn, dessverre. Men nå det ble, det på vei til bedres. Mange skjønner, spesielt I Kabul, det annerledes enn andre steder I Afghanistan, andre provinser, men Kabul representerer ikke hele Afghanistan heller. Kvinner, det en kvinne I svangerskapsomsorg for sånn svangerskapskontroll, og der hun har en død foster som 3 måneder, 6 måneder. Og der hun ligger underernært, veldig dårlig helse. Jeg skal fortelle litt om, reisen min I 2010, og da jeg var på jordmorskole og snakket med jordmorstudenter, og jeg var på helseklinikk, og jeg var på sykehus der kvinner føder barn, eller det en sånn kvinnesykehus, det kaller vi I Afghanistan, og der jeg har snakket med folk og jordmorstudenter og jordmødre. Og de fortalte meg. En 16 år gammel jente, høyt gravid, fra en landsbygda, kom med sin mann og svigermor for å komme til sykehuset for å føde. Men hun overlevde ikke reisen. Og det var på grunn av svangerskapskomplikasjoner. Det var preklamsi de fant. Mor døde, og barn var barn levde kun 6 timer og da døde 25 år gammel jente høyt gravid hun gravid 6. gang 25 år gammel 6. gang gravid har født hjemme alle sine barn og hun skal føde denne 6. barn også hjemme men på grunn av blødning og fastsittende placenta hun overlevde ikke Og alle de 6. barn blir uten mor I Afghanistan, I det landsbygdet. Det dagens virkelighet og sannhet I afghanske kvinners helse, I svangerskaps, fødsel og den kvinners helse I Afghanistan. Også det nesten 30% av kvinner som dør, mødredødelighet veldig høy. Nesten 30% av kvinner som dør I svangerskap og fødsel og det. Det finnes programmer. Jordmor blir veldig populær. Jordmor en utdanning, jeg skal fortelle. Jordmor en fantastisk utdanning I Afghanistan, hvis man skal virkelig gjøre noe for Afghanistan, synes jeg. Det en utdanning som godt respektert. Akseptert I samfunnet fra mannfolk fordi de aksepterer den utdanning de respekterer den utdanning kvinner har tilgang, en jordmor har tilgang til hele familien for å komme inn og snakke med kvinner for å, av og til for å bestemme for familien jordmor har så mye makt I Afghanistan
Studenter da jeg besøkte jordmorskole i Vardag, Meidanskjær, i 2010. Og det var studenter fra alle landsbygdene som har kommet til å ta utdanning. Og det var som community midwife. Det er to typer utdanning. Det er hospital midwife og community midwife. Og da det var community midwife som skulle ta denne utdanningen. Og det var community midwife. De har en krav at når de kommer fra landsbygda, så de skal dra tilbake til landsbygda når de er ferdig som jordmor. Men et stort problem at IBN de betaler der de får godt betalt, så de reiser tilbake. De forlater landsbygda til å reise tilbake. Det er en bilde av jordmorskole, som jordmorstudenter står der. Jordmødre kan ikke løse alle problemer i Afghanistan. Alle helsemessige problemer, heller ikke for kvinner, fordi de har ikke den nivåen som vi har det her i Norge. De har ikke sykepleierutdanning i bunn, det er ikke en videreutdanning. Det er en hjelpeutdanning som de skal lære å hjelpe kvinner. Så de trengs i Afghanistan at de må ha høyere nivå av utdanning for å redde kvinner og barn. Jordmorstudenter på jordmorskole, de bor på skolen, på internat, de bor der. Alt er gratis for dem. I starten de hadde vanskelighet å få jenter til skolen, men da de tilby brødrene og fedrene jobb, at ok, vi tilbyr en jobb for din bror, for din far, og da de sendte datterne sine til skolen for å ta jordmorutdanning. Men jordmorutdanning, gjerne jeg sier, det er veldig godt akseptert og respektert i samfunnet. Jordmorstudenter på skolen, de øver hver dag, nesten hver dag. En ting er at de er veldig opptatt av teori enn praksis, og jordmorutdanning i seg selv er veldig praktisk studie. Så jeg har anbefalt at mer praksis enn teori, jo teori skal være det. Barn i Afghanistan, de er på skolen. Det er ikke sånn virkelig barn. De studenter lærer hvordan de skal ta vare på barn, hvordan de skal pakke barn. De pakker sånn i Afghanistan. Barnedødelighet er også veldig høyt. Det er sjelden at barn fyller. Når de kommer til alder fem år gammel, så da det er mange, mange komplikasjoner, mange problemer. Det er veldig sjelden at de overlever. Det er sykdommer eller det problemet som de har fått etter fødsel. Som jeg sa, jordmor har en stor makt i Afghanistan. De kan myndiggjøre kvinner. De kan informere kvinner om sin egen kropp. De kan informere om familieplanlegging. Men det er litt vanskelig. Mange tema, mange dilemma det er for jordmor for å praktisere sin jobb også. Hvor forsiktig de må være, selv om det er veldig godt og akseptert og respektert, og alle ønsker en jordmor. At hvis en jordmor kommer på besøk, så det er en fantastisk besøk å ha jordmor på besøk. Å ha kontakt med en jordmor. Det er på vei, de jobbes for å gjøre mødre. Jeg skal reise om en uke til Afghanistan. Jeg skal skrive min hovedoppgave om svangerskapsomsorg, som ingen har. Vi snakker om mødredødelighet, men vi har ikke snakket hva er årsaken til mødredødelighet. Jeg tenker fra min ståsted at det er svangerskapsomsorg er det største problem. Hvis vi har en god svangerskapsomsorg, så da kvinner dør ikke under fødsel, etter fødsel, i barselseng eller i svangerskap. Og da jeg skal besøke et skole som er jordmorforening fra Norge, og Afghanistan-komiteen hjelper studenter i Jalalabad, at studenter tar utdanning. Og der vi underviser om det er både community midwife og hospital midwife. To typer studier. Og community midwife, det er studenter som har sjette år, til syvende år, skal jeg si. De kan lese og skrive, men de har ikke utdanning, de er ikke ferdig med videregående skole.
Men community, det er community midwife. Hospital midwife og det er community midwife, det er 2 år. Hospital midwife, det er 3 år, og der da de må bli ferdig fra videregående før de kommer og tar utdanning. Kravet, som jeg sa, det er krav at de skal de må reise tilbake til landsbygda for å praktisere sin utdanning der, sin yrke. Og så i tillegg praksis, det er mange utfordringer for jordmorstudenter, fordi det er så mange premisser at de må signere og si, ok, ja, jeg reiser tilbake til landsbygda så mange år. Det er mange ting de må gå gjennom det. Også i tillegg, de har største problem med praksisplass. På sykehuset, det er et sykehus, og der jordmorstudenter skal være. Det er nesten en veileder og 6 studenter. Jeg blir helt sånn, hvordan de klarer en veileder med 6 studenter. I Norge vi aksepterer ikke 2 studenter, en veileder aksepterer ikke 2 studenter. Så hvordan de klarer det der, det er utrolig masse utfordring. Veldig, veldig, veldig mye utfordring. Jeg håper at jordmorutdanning eller kvinnes helse skal tas på alvor. Fra i hele verden, de skal ta det på alvor i Afghanistan, fordi det er det største trussel for et nytt samfunn. Det er største trussel at vi har syke mødre. Hvis vi har en frisk mor, så da vi har en frisk barn. Hvis vi har en mor som vet om sine rettigheter, om sin kropp, så da vi har et godt samfunn. Kvinne, det er halvpart av samfunnet, det er kvinner som dekker det, og kvinner, det må fokuseres på kvinner. Takk for meg.